Hei, og velkommen til Nasjonalbiblioteket og til Målstova. Som vi allerede har begynt litt med, så det Shakespeare som står på tapetet også i dag. Vinduet-redaktør Maria Horvei og universitetslektor og kritiker Marius Emanuelsen har satt seg for å servere oss Shakespeare komplett. Allerede har de vært gjennom tragedier og komedier, de skal gjennom historiespill, men aller først nå det lyrikk, og med seg fra Bergen har de Inger Merete Hobbelstad som gjest som skal snakke om dette. Så da gir jeg ordet til dem. Ja, velkommen til Shakespeare komplett, en samtalerekke i fire deler som tek deg gjennom hele virket til selveste William Shakespeare. Til nå har vi snakket om tragediene, vi har snakket om komediene, og nå tiden inne for å legge vekk dramatikeren Shakespeare og finne fram poeten Shakespeare. Du tenker kanskje på sonettene, kjærlighetsdikt, Shall I compare thee to a summer's day, og det jo slett ikke feil, men når vi nå tek på oss hele den lyriske produksjonen, så det også en mer kompleks og kanskje litt mørkere poet som stiger fram. Med oss til denne diktanalyse har vi altså Inger Merete Hobbelstad fra i Bergen. Velkommen til deg. Veldig kjekt å ha deg med. Hva var ditt første møte med poeten Shakespeare, Inger Merete? Vel, altså mitt første møte med Shakespeare som sådan kom egentlig gjennom noen sånne veldig formative barneskoleår, som begynte med oppsetningen av As You Like It og mer som Nationaltheatret, Kenneth Branaghs filmatisering av Stor seg for ingenting kom på den tiden. Og dette var jo sånn veldig sånn meddrivende fortellinger da, for en veldig mottagelig ung sjel. Og da var det egentlig veldig nærliggende, for du hadde disse fine diktene, altså sånn Sign on More Ladies i Stor seg for ingenting og sånn. Så du begynner å bli opptatt av det, og så var veien til sonettene ganske kort. Da. Og jeg ble nok etter hvert et sånt barn som gikk rundt og lærte meg sonettene uten at, bare fordi jeg ikke ville kunne liksom ha dem i nærheten bestandig. Så jeg gikk rundt på jordene hjemme på gården og liksom resiterte sonetter høyt for meg selv. Og så jeg var et litt sånn tussig barn da, på grunn av Shakespeare, eller kanskje ble litt tussigere på grunn av. Veldig bra at du tok allmenndannelsen på alvor på et tidlig tidspunkt. Dette er nesten som å høre om Harold Bloom, ikke sant? Som gikk på biblioteket i Brooklyn som 7-åring og leste Hart Crane. Ja, men veldig mange av de som har vært sånne diehard Shakespeareans har jo oppdaget ham i tenårene. Alle disse som skriver om det, Lincoln og Nietzsche og Sigrid Undset, og alle som liksom får Shakespeare som følges igjen gjennom livet. Veldig mange sier at nei, jeg var 13, jeg var 14, jeg var, at det er da de blir bitt av basilien. Det noe som taler veldig til folk som i den ånden. Absolutt. Og nå det jo sånn at mestedelen av Shakespeare sin produksjon jo faktisk skrevet i lyrisk form. Nærmere 75% regner med, eller har en reknet seg frem til, skreven i en eller annen form for poetisk form. Men da snakker vi om den delen av skuespillene hans som har diktform. Det vi skal snakke om i dag, da den delen av den lyriske produksjonen som ikke skreven for å bli framført på scenen. Og det vi konkret da snakker om fire frittstående dikt, og sonettene. 154 sonetter som ble samlet i en utgivelse i 1609. Det første vi vel kan si at Shakespeare i sin egen samtid var langt mer berømt som lyriker enn som dramatiker. I hvert fall til å begynne med. Fordi at, og det har vi jo snakket om før, at folk gikk jo ikke i teatret for å se et Shakespeare-stykke. De gikk i teatret for å se en produksjon av det og det kompaniet. Og kanskje visste de hvem som hadde skrevet det, kanskje visste de ikke det. Og når Shakespeares skuespill begynner å komme i bokform, som skjer sånn ganske tidlig rundt 1594, sånn, så skjer det da uten forfatternavn på omslaget, eller titelsiden. Men, og der kommer det faktisk et brudd da, med lyrikken. Og det som interessant jo at lyrikken en veldig mye mer høyverdig sjanger enn det skuespillene er. Det henger sammen med at man helt
fra sånn slutten av 1570-tallet og begynnelsen av 1580-tallet så har man en ganske sånn sterk antiteatral diskurs, hvor man er opptatt av at denne nye massemediale kunstformen virker korrumperende på de som går i teatret. Det er jo selvsagt fordi at det nettopp er åpent for alle, alle som kan betale en penny slipper inn i teatret. Men der er også da lærlinger som burde vært på jobb, prostituerte, andre uønskede elementer, og myndigheten i London gjør sitt aller beste for å stenge ned teaterne i ganske store deler av, altså særlig tidlig på 1590-tallet. Men her var faktisk hoffet på teatrets side, fordi at dronning Elisabeth trengte underholdning, og de måtte ha et sted å jobbe. Og hun så også verdien av teatret til propagandaformål. Men det å skrive for teatret var likevel stigmatiserende, og det ser vi også i en del av Shakespeares sonetter, at han snakker om hvordan det å skrive for massen er å hore seg ut, rett og slett. Så det finnes et slags poetisk hierarki, der det å være dramatiker er ganske langt ned, fordi du tjener ganske mye på det, men selv det å utgi bøker under eget navn, altså poesi under eget navn, er lett odiøst. Litt vulgært, egentlig. Litt vulgært, fordi at det å by seg fram på en måte. Og derfor så er det jo interessant at når Venus og Adonis, som er det første Shakespeare-stykket som kommer, eller Shakespeare-diktet som kommer ut i bokform, kommer, så er det uten Shakespeares navn på titelsiden, men så blar du om, og da har du en dedikasjon til jarlen av Southampton, som er signert William Shakespeare, da. Så det gjeveste i dette hierarkiet, det er disse små manuskriptene som sirkulerer i en engere krets av adelsmenn, aristokrater, kjennere, og så videre. Det som ikke når ut til massen i det hele tatt. Og den angsten for massen, som altså kommer fra teatermannen Shakespeare, ser vi også på selve titelsiden til Venus og Adonis i 1593. Fordi at der kommer det, står det et sitat av Ovid på latin, som da i Thea Selios Thorsens norske oversettelse går omtrent sånn. Hopen beundrer det billige, meg har den gyllene Apollon, rukket en praktfull pokal, fylt med Kastalias vann. Så det er altså et forsøk på å ta et skritt opp i dette poetiske hierarkiet, vekk fra masselesningen. Og disse diktene blir jo da antakeligvis også skrevet rundt 15 i april 1592, er det vel, så stenger jo teaterne og er nede fram til våren 1594 for det meste. De har noen små åpninger innimellom, så det sier seg selv at det er logisk å tenke at Shakespeare har tenkt, ok, jeg kan ikke skrive for teatret hele tiden, det er koronatider, rett og slett, eller det er pest, så han må forsøke en annen vei, og det gjør han da gjennom lyrikken. Men likevel så var det altså sånn at i 1623, da Shakespeare sine samlede verk ble utgitt etter Shakespeares død, i den såkalte første folieutgave, så var ikke noen av diktene hans med. Da var det bare den dramatiske produksjonen som ble presentert. Og dette kan det jo være flere grunner til. Kanskje var det for det at diktene allerede hadde vært gitt ut, eller kanskje var det for det at det ikke ble sett på som en like sterkt selling point, diktene til Shakespeare, på dette tidspunktet. Altså, det er jo veldig fascinerende at de ikke er med, da. Fordi at Venus og Adonis, når det kommer sånn, så er det jo utrolig populært. Og går i mange, mange utgaver. Men så snur noe sånn rundt 1598, fordi at da blir det mer anerkjent å være forfatter av skuespill, rett og slett. Og da når folieutgaven kommer i 1623, så er det skuespillforfatteren Shakespeare man er ute etter å kanonisere. Så kommer det da sånn litt sånn tilleggsspinn fra forleggeren John Benson i 1640, som heter Shakespeare's Poems. Men det tar fortsatt ganske lang tid før diktene blir tatt med i den store samleutgaven av Shakespeares verker. Ja, faktisk, altså, det som jo er at da å tenke på diktene som en viktig del av Shakespeares sin diktning, da er ganske nytt. Egentlig så kom det først rundt
altså nesten opp i moderne tid rundt på 1900-tallet, tidlig på 1900-tallet. Rundt Oscar Wilde. Rundt Oscar Wilde. Oscar Wilde bidrog da til en revitalisering av spesielt av sonettene. Og da begynte den å nærme seg den forståelsen vi har i dag, nemlig som sonettene som er en som verdenslitteratur helt på høgde med Shakespeare sin dramatiske diktning. Og vår plan i dag da er å snakke litt om den dramatiske produksjonen i form av enkeltdiktene hans, og så kaster vi oss over sonettene. Mm. Så, shall we commence? Let's. Ja. Vi begynner med langdiktet, altså Venus Adonis, som Shakespeare skrev i 1593, og det er på ingen måte Shakespeares mest leste tekst i dag. Det er et langt dikt, nesten 1200 sider, og det forteller... Ja, 1200 sider, beklager. 1200 linjer. Det forteller en historie, det er et narrativt dikt. Det forteller historien om kjærlighetsgudinna Venus og unggutten Adonis. Og Venus snubler nærmest over Adonis og blir så hovedstups forelsket at hun prøver veldig, veldig hardnakka å få han med på seksuelt samkvem. Adonis, han vil ikke. Han er ung, uerfaren. Han vil heller henge med kompisene sine. Han vil heller gå på jakt. Vilsvinjakt. Vilsvinjakt, intet mindre. Og da ender med at Adonis bokstavlig talt må vrenge seg ut av Venus sitt grep. Han stikker på jakt, han blir drept av et villsvin, og Venus ender med å forbanne kjærligheten. Så i dag er det veldig lite lest, men det var, som du sier, fryktelig populært da det kom ut. Det var fryktelig, fryktelig populært. Altså, det kommer ut da i 1593, og er ikke fortsatt, men gjennom 1500-tallet, 1600-tallet, så er det Shakespeares mest populære tekst i bokform. Det som skjer er at da, jeg snakket om i sted om hvordan teatrene stenger i 1592 og får bli stengt helt et godt stykke ut i 1594. Og da kommer det også en slags boom, liten boom, der forfatterne forsøker å skrive sånne langdikt, ganske korte langdikt, men likevel, over særlige emner fra Ovids metamorfoser. Ovid var jo alle elisabetanske skolegutters favorittforfatter, for det er så mye som spennende som skjer der. Det er voldtekter, det er forvandlinger, det er guder mot mennesker og elskov og det hele. Og Shakespeare er vel den som fremfor noen rir på denne bølgen, da, og da særlig med Venus og Adonis. For før 1593 så kan vi ikke regne med at noen vet hvem han er, men Venus Adonis kommer altså først ut i 1593, og så kommer det nytt ut opplag i 1594, 1595, 1596, to ganger i 1599, og så videre. Så det er 16 utgaver minst mellom 1593 og 1636, har jeg talt da. Og hvis vi sammenligner da med skuespillene, så er det første Henrik den 4. Som er det mest populære. Det kommer til 7 utgaver før folioutgaven i 1623. Og det er populært, men det er ikke 16 utgaver. Og det er jo da at ingen originalmanuskript overlever heller, for da at de har antakelig blitt lest i stykker. De har blitt lest i stykker, rett og slett. Sonettene kommer da bare i én utgave i 1609. Men Inger-Merete, hva tenker du om dette diktet, hvis en leser det som et dikt med kunstneriske kvalitet i dag, er det verdt å lese? Jeg synes også det er verdt å lese. Det er interessant, men det er nok ikke den delen av Shakespeares verk jeg er veldig oppsett tilbake til. Og jeg tipper også at det er et av de verkene som blir ikke mest gammelmodig da, på moderne lesere. For noe av det som er veldig fascinerende med Shakespeare, det er jo at når du begynner på et av skuespillene, så er det Antonius og Cleopatra, eller Coriolanus, eller Hamlet, eller hva som helst. Du kan på en måte åpne og begynne å strake av liv veldig, veldig fort. Da. Det er liksom subtil kommunikasjon, intriger, strategier, veldig komplekse psykologier som liksom bryter mot hverandre. Og det er det jo ikke her. Og både Venus and Adonis og The Rape of the Queen, som er et annet sånt fortellende dikt som vi skal snakke om, har jo den kombinasjonen at de er veldig, veldig lange, samtidig som det ikke skjer så mye. Og at de på en måte klarer å være veldig melodramatiske og kanskje litt litt kjedelige samtidig, fordi det er veldig, veldig mye lange replikker og resonemanger som bokpersonene kommer med. Så som leser i dag, så tenker jeg at det er andre ting du skal gå til før dette her, da. Men samtidig så er det jo noe sprakende og fascinerende i denne teksten også. Den handler jo om, altså det er sånn sett så vanskelig å skjønne hvorfor disse tekstene blir populære. De handler om sex, og så handler det om begjær.
Det Venus som da full av ugjengjeld fattere og bønnfaller denne unge mannen om å gjengjelde den følelsen, eller i hvert fall som du sagt er liggende. Og vi ser jo her at Shakespeare begynner å ta opp temaer som forfølger han på en måte gjennom hele hans virke, som han stadig kommer tilbake til. Det romantisk besettelse, det ugjengjeld kjærlighet, det sjalusi, det hvordan man håndterer det selv da, når man ender på en sånn ikke sånn ufruktbar følelse som man bare ikke kan få ordentlig uke for, ikke kan få realisert og ikke klarer å legge den følelsen vekk. Og her ser vi at Shakespeare virkelig at han veldig glad liksom ta opp den følelsen ikke stirre hardt på den og bor i den og på en måte utforske hva det som skjer da i en person, eller i dette tilfellet en gudinne som har slike følelser. Og det veldig fine passasje her, det jo et sted hvor Venus da, helt sånn frenetisk prøver å finne ut, hva det ved meg du ikke elsker? Som jo på en måte alle som har vært litt frustrert forelsket kan kjenne igjen da, at man prøver å finne et slags årsaksvirkningsforhold, altså hva det som gjør at du blir forelsket, hva det som gjør at du ikke forelsket lenger, plutselig, hva det som gjør at du ikke blir forelsket i utgangspunktet, hvis jeg forandrer meg i den og den retningen, vil det endre hvordan du føler over meg. Så den liksom frustrasjonen i å gå gjennom seg selv og prøve å finne ut hvorfor da, i et fenomen der årsakslovet jo ikke så gitt, nemlig kjærligheten, det veldig fint. Og han kommer jo, altså, som nevnt, et av de store gjennomgangstemaene hos Shakespeare jo sjalusi. Det går igjen i komediene, i tragediene, i flere av sonettene. Det jo tema han virkelig hakker løs på igjen og igjen og igjen. Og her snakker han jo også om sjalusien, hvordan den kan besette deg, hvordan den så desorienterende, fordi den sender deg alle retninger, og noen av de retningene vil være. Altså, den sender deg retninger både sannhet og falskhet, da. For den får deg til å mistro og tenke ting, og noen av de tingene vil stemme, og noen av de tingene vil bare være livet som skaper for deg. Og jeg synes jo også han har, altså, i sånne små replikker her, så kommer det en sånn små, interessante beskrivelser. Altså, Adonis, da, når han skal forklare hvorfor han ikke kan gjøre dette, så sier han jo til Venus, «Before I know myself, seek not to know me». Før jeg kjenner meg selv, så skal ikke du prøve å bli kjent med meg. Som en sånn slags antydning om at han uferdig om å bry seg på verden, og at han ikke... at han nesten en sånn formbar stilling eller sted i livet, at kjærligheten rett og slett ikke for han nå, og han ikke en person som ikke kan eller vil være en faktisk kjærlighet for noe. Så det masse sånne småting som jeg synes veldig interessant. Det akkurat da med at han ikke kjenner seg selv, da fremhever jo også dette her med at han uskyldig. Han er ganske jomfruelig sammenlignet med den veldig erfarne gudinne. Og da, jeg synes det interessant rent tematisk, noe av dette du inne på, at Shakespeare skildrer en kjærlighet som står veldig nært forbundet med skam og følelsen av avsky. Du har den veldig rikt skildret lidderlige Venus, som vekker, i stedet for begjær, så vekker han nesten sånn avsky og skam hos Adonis. Og da at hun prøver å lokke ham frem på, da fører jo til et veldig sånn erotisk maktspill, da, som veldig, veldig eksplisitt skildret, altså, som hun peker frem mot. Det jo verdens lengste og nye tutvit, dette her, for det jo ikke det betydelige sekspillet som stakkars Adonis blir utsatt for. Og det jo noe liksom lommert også over hele diktet, for det jo noe med at også når du ikke snakker om sex, så det jo sex som på en måte der hele tiden. Og når han nå, da han sier dør, blir drept av det vilsvinet, så det jo snakket om vilsvinet solgt han som borer seg inn i det myke underlivet hans. Så det på en måte en slags voldtekst, ikke sant, som skjer i det han dør. Han blir penetrert, ja. Han blir rett og slett penetrert. Så det jo noe med at man kan jo se også hvordan dette Altså, en ting også at til alt så måtte man jo, som det ble bemerkt der, gå og se på i fellesskap. Altså, denne teksten, den kan man sitte med den man, ikke sant, folk man har kanskje en erotisk spenning med, eller en støyende vennlig som ler av det, eller man kan sitte liksom alene i en krok og kjenne på den veldig sånn seksuelle trykket da, i det diktet. Som jeg tenker også også en forklaring på populariteten. Ja, jeg tenker jo at det nettopp det, at det først med Venus og Adonis at Shakespeare begynner å utforske seksualitet i det han skriver generelt, fordi at ser du tidligere, så ok, du har de historiske skuespillene,
Der det riktig nok noen seksuelle allusjoner og sånn innimellom, men det fint lite, og det først med A Midsummer Night's Dream at liksom erotikken kommer inn for fullt også i skuespillene. En sånn mørk komikk. Før det, sånn så, ok, du har Kate og Petruccio i Taming of the Shrew, men det likevel en helt annen tone, så det noe med at det ovidske setter da denne generasjonen unge menn, og kanskje særlig Shakespeare, fri til å utforske seksualitet som et tema, da, som et emne som det går an å skrive om, som det går an å koble nettopp til makt og overgrep. Og det jo ikke helt uvanlig å lese Venus and Adonis som en slags satire over dronning Elisabeth, Elisabeth den første, som er jomfrudronningen, som her på en eller annen måte fremstår som da elskovsgudinnen. At det en slags komikk koblet mot det. For det handler jo om makt, det handler jo om en mektig person som forsøker å tilfredsstille seg, ved hjelp av en underordnet, kan man si. Og hun var jo kjent blant annet da, for å legge seg opp i adelens og undersåttenes seksualliv, hvem de fikk lov til å ligge med, hvem de fikk lov til å gifte seg med, og så videre. Så det er ikke helt far-fetched å tenke at dette motivet tilbyr publikum en mulighet til å le av dronningen bak hennes rygg også. Ja, absolutt. Og så får han jo på en måte slått to fluer i en smekk her også, fordi jeg tror heller ikke det tilfeldig at disse diktene kommer relativt kort tid etter at det hadde kommet til en liten bok med Smededikt, som hadde navnet til Robert Greene på seg, altså en annen av disse forfatterne som hang rundt i London, og hvor han hadde karakterisert det vi tror Shakespeare da, som en upstart crowd, altså en oppkomling. Og det var jo noe med at Shakespeare, som jo bare hadde grammar school etter alt å dømme, kunne jo bli jekket litt ned av disse andre forfatterne som hadde universitetsutdannelse, som hadde bedre latin, bedre gresk enn hva han hadde. Og det jo de som mener også at med disse diktene, da, så på en måte får jo Shakespeare også vis at han mestrer liksom klassiske, elegante dikt med de på en måte figurene fra antikk mytologi, som går igjen i denne høyverdige litteraturen, da, samtidig som han får på en måte vært populistisk nok med dette voldsomme erotiske trykket som syder gjennom hele teksten. Mm. Og dette var jo en suksess som ble fulgt opp med et nytt langdikt, et nytt lengre dikt, faktisk. Ja, her fortsatt teatret stengt, så det spiller sikkert inn, men det kommer jo da året etter, 1594, så kommer da langdiktet Lucrece, som vi stort sett omtaler som The Rape of Lucrece, men som jeg sjekket i dag, det står Lucrece på forsiden, til godt ut på 1600-tallet faktisk. Og den kommer altså i 9 utgaver, ikke like populært som Venus og Adonis, fortsatt dedisert til jarlen av Southampton i den dedikasjonen i Venus og Adonis, og lover han at skal komme et mer alvorlig stykke arbeid fra ham, og det antageligvis det han skriver da, med Rape of Lucrece. Det er jo et litt mer alvorlig stykke, men det er fortsatt et dikt med et veldig eksplisitt seksuelt innhold. Det handler om den svært dydige Lucrece, som blir oppsøkt av Tarquin, som er venn av hennes mann, som er vekkreist, og hun tar imot han og varte han opp, fortsatt, men på meget sømmelig vis. Men Tarquin sitt mål med hele besøket er å komme til sengs med Lucrece. Men han vet at han ikke kommer til å kunne forføre henne, for hun er så dydig, det hele hennes greia er at hun er så dydig. Så han vet at han kommer til å måtte voldta henne, hvis han skal nå fram. Så første del av diktet er en litt sånn to volta, or not to volta, indre... That is the question. Og han når jo da frem til at, ai, da skal han gjøre. Yes. Og da kommer det en litt lengre sekvens, som er der han på en måte lister seg inn på rommet hennes, og betrakter henne mens der hun ligger i sengen og søv, og blir på en måte mer og mer opphisset av dette synet. Og frem til nå ser vi egentlig litt sånn, ja, fortsatt sånn pirrende maktspill-territorie, amoralsk, men likevel. Og så blir denne voldtekten skildret ganske eksplisitt.
Og siste del av diktet, da Lucrece sin skam. Alt oppslukkende skam, og det jo veldig, veldig mørkt. Og det et spørsmål, hva skal hun gjøre når hun har blitt voldtatt? Og hun bestemmer seg da for først å fortelle det til mann og slekt, og så ta livet av seg. Ja. Mm. Inger Merete, har du et forhold til dette? Ja, så vidt, og det jo litt, altså, på en måte kan du si at de diktene ikke er så ulike hverandre i form, fordi det nettopp dette som altså, tankestrømmende til, altså det et lange dikt med veldig få hovedpersoner, to hovedpersoner i hvert dikt, og så det på en måte alt det som skjer i deres hodet, alt det de sier til hverandre da, for å prøve å eller forklare hvorfor de tenker som de gjør. Og det veldig mørkt, og jeg synes, men jeg synes faktisk det har noe litt sånn mørkt og hypnotiserende ved seg, det å være inne i hodet på Tarkin når han på en måte bestemmer seg da, for å gå og gjennomføre denne voldtekten. Altså, det jo rett og slett inne i hodet på en voldtekt som er et, altså i dag ville det jo vært ansett som en enda mer risikabelt litterært prosjekt. Men det jo også igjen dette med altså et å være inne i hodet på en person som opplever at nå det noe som har tatt herredømme over meg, som jeg ikke rår med, som jeg vet jeg ikke burde adlyde, men jeg adlyder likevel. Og dette også noe man finner igjen i andre Shakespeare tekster og skuespill, da, selv om det da handler om andre ting enn voldtekt. Men også noe som Tarkin for eksempel sier til seg selv, og det er passasje jeg synes er sånn interessant og fine, det at altså, han vet jo at hvis han gjør dette, så ødelegger han, altså ikke bare hennes liv, men også sitt eget. Altså han vet at skammen kommer til å forfølge ikke bare han, men han fanger hans barn, altså hele hans slekt. Dette kommer til å være en mørk sky som henger over dem for bestandig. Da. Og han sier at det jeg er ute etter, det jo et minutt begjær tilfredsstillelse, altså det liksom et øyeblikk. Og skal jeg på grunn av det øyeblikket offre alt som kommer etterpå? Før han sier til seg selv at ja, det jeg faktisk nødt til, for her en kraft som har kommet over meg, som jeg bare nødt til å avgjøre det. Så igjen ser man jo dette med bare besettelsen og personen som bare som rett og slett føler at her det noe som tar, altså som studerer seg selv i det er noe annet som tar herredømme over en. Da. Ja, det seksualiteten som er potensielt veldig ødeleggende og farlig kraft. Da. Ja, og i Venus og Adonis så jo seksualiteten mest komisk likevel. Så det jo mye mer destruktiv kraft i denne seksualiteten i Rape of Lucrece. Jeg har oppdaget faktisk sist jeg leste gjennom disse tekstene nå at jeg har begynt å like Rape of Lucrece bedre enn Venus og Adonis. Kanskje nettopp fordi at det ikke er fullt så sånn guttaktig kjekt, som det Venus og Adonis er. Samtidig så er det en slags sånn politisk understrøm som det går an å lese inn i dette her også, fordi at dette var jo en av de fortellingene som virkelig sirkulerte i renessansen, og som ofte avbildet av mange av de store kunstnerne også. Og det handler alltid om seksuelt overgrep, men det også en politisk dimensjon der, fordi at den beslutningen til Tarkin om å faktisk voldta Lucrezia er jo det som utløser rent sånn historisk, mytologisk, at markiet faller i Romerriket, og at man i stedet oppretter en republikk i den sted. Og hvis du overfører det til engelske tilstander, så blir det plutselig litt heavy, dette her. Og her går det jo an å huske på også at mannen som dette er dedisert til, Jarlen av Southampton, han jo Essex høyre hånd, og blir satt i fengsel. Han blir ikke halshugget, men han blir fengslet på livstid når Essex-opprøret feiler og Essex må bøte med livet. Så denne forestillingen om at en forferdelig krise kan utløse en ny politisk tid som kanskje kan være til det bedre, den ligger liksom under og slurer under i dette diktet, tenker jeg i hvert fall. To veldig suksessfulle langdikt under beltet, men Shakespeare han gir ikke ut flere dikt på en stund etter dette. Nei, fordi at når teaterne åpner igjen i april 1594, så finner vi da plutselig Shakespeare som deleier fra med mai, i Lord Chamberlains menn,
og går all in, for å si det på norsk, der, skriver, velger ut, spiller, er økonomisk ansvarlig, og så videre. Og da forsvinner på en måte poeten Shakespeare litt under jorda. Og det jo, ville jo vært veldig lett å tro at han da slutta å skrive dikt. Men det skjer ikke, fordi at i 1598, som et sånt viktig år i dette her, så kommer da en slags underlig person som heter Francis Maris ut med et slags underlig verk som heter Paldis Tamia, der han sammenligner alt mellom himmel og jord med alt mellom himmel og jord. Og der har han også en seksjon om engelsk litteratur, som et av de første forsøkene på å kanonisere nyere engelsk litteratur. Fordi at dette jo en nasjon som ikke har en kanon, egentlig. Og det handler jo om at dronningen begynner å bli gammel, og at man begynner å se tilbake og på en måte oppsummere hva er det som har vært, og så videre. Men i denne lille traktaten, da, blir da Shakespeare trukket fram, ikke bare som lyriker, altså forfatter av Venus og Adonis og Rape of Lucrece. Han blir også kanonisert som skuespillforfatter av komedier og tragedier. Men så røper da Maris at Shakespeare også har skrevet Sugared Sonnets, som har sirkulert among his private friends, og så videre. Og det vittner om, da, sånn som jeg forstår det i hvert fall, det er nettopp det at han har tatt det tredje steget som vi snakket om innledningsvis. Han skrevet for teatret, hora seg ut, skrevet disse langdiktene, fått ry for det, men han har også skrevet disse diktene som faktisk har fungert som en slags sånn sosial valuta, sosial kapital, og som har da sirkulert blant kjennere, blant adelsmennene, og så videre. Da nærmer vi oss jo sonettene. Da nærmer vi oss sonettene, fordi at det neste som skjer da, det året etter 1599, så kommer da en utgivelse ut, som tilsynelatende skrevet av William Shakespeare, nemlig The Passionate Pilgrim, der vi har to Shakespeare-sonetter helt først, og så en masse andre dikt som skrevet av andre folk etterpå, men alle de skal liksom være skrevet av William Shakespeare. Og hvordan Shakespeare reagerte på det vet vi jo ikke, men den er veldig interessant som et sånt vitnesbyrd om at her har noe begynt å skje. Shakespeare har blitt veldig hot når man begynner å utgi andre folks dikt i hans navn. Og så kommer det likevel. Før vi skal sette tennene våre i sonettene, så må vi nevne at det kommer et lite offisielt dikt i 1601, yes, som heter The Phoenix and the Turtle. Ikke Føniksen og Skilpaddo, som det er lett å lese det som, men altså Føniksen og Turtelduo. Og ja. Dette er et dikt om en føniks og en turteldue. Riktig. Som har en perfekt kjærlighet seg imellom. Det er et vanskelig dikt å tolke, det er ganske kort. Det er et vanskelig dikt å tolke, og det er også litt sånn underlig å bli klok på måten det blir utgitt på, fordi at i 1601 så dukker det da opp et allegorisk dikt av en fyr som heter Robert Chester, som ingen har hørt om, hverken før eller siden, og som heter Love's Martyr, og det er et ganske dårlig dikt, langt dikt, men det inneholder også da fire poetical essays av anerkjente forfattere fra samtiden, de mest anerkjente forfatterne, og det er da Ben Jonson, John Marston, George Chapman og William Shakespeare. Så her dukker altså dette diktet opp som en slags svardikt på dette dårlige diktet til Robert Chester, og alle disse forfatterne har skrevet en slags svardikt som poetical essays. Og det diktet er altså, blir altså i dag, det er vel Ralph Waldo Emerson, amerikanske forfatter, tenker, filosof, som kanoniserer det på 1800-tallet, sier dette her er faktisk det beste Shakespeare skrev. Og det er nesten ingen som har lest det, og det gjør det enda bedre. og det er veldig mystisk, og vi skjønner ikke hvorfor det er skrevet, og vi er veldig nysgjerrige på det, men det er ingen som helt har klart å skjønne hva det betyr, hvorfor det kommer når det kommer. Jeg leste nylig en bok som handler om at man tror at det kan ha å gjøre med at den adelsmannen som denne boken til Chester er tilegnet, Lord Salisbury, er en av de som har tatt mest avstand fra Essex under Essex-opprøret og har fått ham dømt til døden, og at Shakespeare fordi at han har blitt trukket inn av domveier i dette Essex-opprøret, er interessert i å distansere seg
fra den faksjonen, at det derfor. Men diktet handler da også om the truth of love. Hva kjærlighet? Hva sannheten om kjærligheten? Og har noen veldig sånn fine linjer om en slags overskridende kjærlighet, en kjærlighet som overskrider det subjektive, det solipsistiske. So they loved as love in twain, had the essence but in one, two distinct division none, number there in love was slain. Så det nesten sånn platonsk og veldig begrepstungt dikt, men det veldig lett og veldig vakkert. Og så blir de elskende skilt av fornuften til slutt. De blir skilt av fornuften. Ja. Men nå er vi rett og slett kommet til sonettene. Ja. De ble utgitt i bokform i 1609 av en viss Thomas Thorpe. Og da sier at vi vet ikke i hva grad Shakespeare var involvert i denne utgivelsen. Mm. Om han i hele tatt var da. Derom strides de lærde med ganske kvasse kniver fortsatt. Men denne boken gav oss nå uansett de 154 diktene som vi fortsatt i dag omtales som sonettene. Og i tillegg var det også med et dikt som heter A Lover's Complaint om en forsmådd gjeterjenta som forteller om sine sorger. Da skal ikke vi bruke noe særlig tid på i dag, men sånn vi tenkte å angripe sonettene er rett og slett at vi hver av oss har hentet fram en sonette som vi skal snakke litt om. Og Men før vi går inn i det, kanskje du bare gi oss omrisset, Marius. Omrisse. Hva er sonettene? Ja, altså, som du nevnte, da, så er det noe av det vanskelige med å lese sonettene i dag, er, og alltid egentlig, er at vi ikke vet hvem som har satt dem sammen sånn som de er. Er det Shakespeare selv som har laget en slags bevegelse gjennom disse sonettene, som har komponert dem sånn at de står sammen som en slags dramatisk helhet? Eller er det noen andre som har gjort det? Og det påvirker jo selvsagt hvordan vi forstår sammensetningen. Men det som er vanlig er å lese det på den måten at de nettopp utgjør en slags fortelling fra et tidlig punkt til et sent desillusjonert punkt, der de første 20 etablerer et slags forhold mellom en ung adelsmann og poeten, det lyriske jeget, der det lyriske jeget av en eller annen grunn har tatt det på seg eller fått i oppdrag om å overtale denne ynglingen til å gifte seg, fordi at det er den eneste måten han kan føre skjønnheten sin videre på, det er ved å få barn. Og her kan man jo legge merke til at det handler jo ikke om at det er fordi at det er pappa vil det, det er ikke fordi at Gud vil det, det er fordi at han er så vakker, denne unge gutten. Og sånn rundt sånn et 17 til 20 så skjønner vi at dette prosjektet er mislykket. Han klarer slett ikke å overtale denne unge mannen til å gifte seg og få barn. I stedet så forelsker han seg rett og slett i denne unge gutten. Og så fra og med sånn et 20 omtrent så utvikler dette forholdet seg på en rekke forskjellige måter. Det er sjalusi, det er utroskap, det er savn når de er fra hverandre, det er frustrasjon og så videre. Og så rundt halvveis i den omtrent så begynner poeten å tvile sterkt på sin egen poetiske potens. Er han i stand til å skrive godt nok? Og så dukker det opp en rival eller flere rivaler som også skriver dikt til denne ynglingen, og som gjør at det blir en slags sånn poetisk sjalusi der også, og mye selvforakt må vi kunne si. Så kommer det et slags brudd, så rundt sonett 97 omtrent, så begynner de å finne sammen igjen, men så er det poeten som begynner å være utro, hvis man kan kalle det det, så finner de sammen igjen, men så rundt da sonett 127, så kommer det et slags omslag, der det helt tydelig ikke lenger bare handler om en ung mann, men om poetens, det lyriske jegets forhold til en mørkhudet kvinne på et eller annet nivå. En mørk kvinne. Mørke øyne, mørkt hår. Ja, mørke øyne, mørkt hår i hvert fall. Den såkalte dark lady, ifølge resepsjonen. Dette er et uttrykk som ikke står noe sted i diktene, men det er sånn det er vanlig å lese det. Og fra da 127 og ut, sånn så henvender han seg mest til denne kvinnen, men så dukker da denne unge mannen opp igjen, og så begynner den unge mannen og den mørke kvinnen å finne sammen, og så sitter han her med sjalusien sin og selvforakten sin til slutt. Ja. Så bare
dette altså fiksjonen som det mulig å lese ut av den sekvensen som disse diktene står i. Men vi vet altså ikke hvem som har satt det sammen. Og til, mot slutten så dukker det opp et dikt som henvendt åpenbart til Anne Hathaway, altså som han gifter seg med før han forlater Stratford og får barn med, og så videre, som kanskje det mest sånn intime diktet i hele sekvensen, og mest kjærlige og uproblematiske på mange måter, som kanskje skrevet først. Så vi vet ikke når det skrevet. Så det jeg tenker i hvert fall om dette her, er at det litt farlig å prøve å finne ut, ok, først skjedde det, så skjedde det, så skjedde det, og liksom knytte det til historiske begivenheter. Jeg vil tenke at dette her en form for fiksjon som gir Shakespeare muligheten til å utforske en rekke problemstillinger knyttet til seksualitet, begjær, tid, aldring, sjalusi, som han ikke på samme måte kan utforske i skuespillene sine. Ja, og jeg mener jo at den her Fair Youth, Dark Lady, todelingen som veldig etablert, en konstruksjon som senere kritikere sin konstruksjon, og som tilfører ganske lite til lesning av enkeltdikt. Men da kanskje Røk må komme tilbake til det. Nå skal vi først dele litt med poesien. Yes. Ja, for mange så vil vel kanskje det mest berømte eksempelet, eller det mest berømte sonettet i dag, jo antakelig sonettet nummer 18, Shall I Compare Thee to a Summer's Day? Og dette jo en sonett som veldig anvendelig i dag. Den har ikke en klar adressat, så den kan rettes mot hvem som helst, og den har en ganske klar og fin og ren kjærlighet. Men den sonettet som jeg hadde lyst til å se litt nærmere på, det en sonett som kommer litt senere. Sonett nummer 20. Den begynner med Lingio. A woman's face with nature's own hand painted hast thou the master mistress of my passions. Eller i Erik Blystad sin fine norske oversettelse. Ja, jeg tenkte jeg skulle lese diktet da i Erik Blystads oversettelse. Det noen ordspill som faller bort, men det veldig god tekst likevel. En kvinnes ansikt malt av all naturen har du, mitt hjertes hersker, herskerinne. En kvinnes mildhet uten posituren man finner hos en falsk, ustadig kvinne. Et blikk mer klart enn hennes, mer stødig, som selv forskjønner punktet hvor det dveler. Et sjelfylt ytre med en mannlig glød i, som fengsler menn, forundrer kvinnesjeler. Naturen først en kvinnes skjønnhet ga deg, men ble ved synet av deg så ubendig, at den la noe til som tok deg fra meg. En ting jeg finner ganske unødvendig. For kvinners vellyst ble du skapt, så kjære, gi meg din kjærlighet og dem begjære. Dette jo da et kjærlighetsdikt til en mann, og det en mann som gjort desto flottere av å ligne på en kvinne. Så dette en hyllest av androgyniteten, kan du egentlig si. Han har en mann med et kvinnelig ansikt nesten, og med en kvinnes ømme hjerte. Så det jo veldig enkelt å relatere til det faktum at menn blir veldig mye vakrere av å ligne på en kvinne. Tenk på mannlige supermodeller i dag, som der androgyniteten står veldig sterkt, eller YouTube-sminkestjerne, som utrolig vakre. Samtidig så helt jo da dette diktet, det inneholder noen stikk mot de falske kvinner. Ustadige kvinner, som gjør at da idealet som blir framhevet er et mann-til-mann-bånd som kan tillate seg å ekskludere kvinner. Og når det gjelder adressaten til dette diktet, så er jo da dette er en av de mest tydelige de diktene der den mannlige adressaten kommer mest eksplisitt fram, The Master Mistress. Mm. Og vi nevnte Oscar Wilde litt tidligere. Hans interesse for sonettene var jo blant annet å framheve dette her mann-til-mann-båndet som noe evig og naturlig og aktverdig. Og han framførte noen av disse sonettene i rettssaken mot seg selv da han var tiltalt for sodomi. Det hjalp jo ikke, han ble dømt. Men det ironisk nok førte til var en oppblomstring av interesse for sonettene. Men spesielt for de senere sonettene, altså de sonettene som rettet mot et eksplisitt kvinnelig subjekt.
For dette her jo en av de sonettene som virkelig ikke fungerte for mange 1700-talslesere. Nei, og det har gjort ulike forsøk på å si sånn, ja, men på, du vet, på 1500-tallet, de var litt mer kjærlige, de var veldig mye mer dus, det var en annen måte å snakke mellom menn på, men det stemmer jo ikke, dette er en amorøs tilnærming, men det skal jo sies også at det er en mye renere og mindre sånn begjærlig, og mye mindre sånn lysten tilnærming. Det er mye mindre eksklusivt seksuelt, eller? Nei, altså det er jo ikke det heller da, fordi at altså, sånn Bystads oversettelse er veldig fin, men samtidig så er det noe som forsvinner ut mot slutten her. For kvinners vellykt ble du skapt, så kjære, gi meg din kjærlighet og den begjære, og så videre. Nei, det var litt før jeg skulle kommentere. Naturen, først en kvinnes skjønnhet ga deg, men ble ved synet av deg så ubendig at den la noe til som tok deg fra meg, en ting jeg finner ganske unødvendig. Altså, hvis du leser det på engelsk, Till nature as she wrought thee fell a-doting, and by addition me of thee defeated, by adding one thing to my purpose nothing. Det han sier der jo egentlig at jeg skulle jo ønske at det var et ingenting der, fordi at det hadde jeg hatt større glede av. Men han fikk en ikke ting sant? Som entis. Så det seksuelle begjæret er der veldig sterkt til stede. Det er det, men det er vel, mitt poeng var vel heller at de sonettene som adresserte en mann har en mye mer idealisert kjærlighet. Absolutt. Hva tenker du, Inger Merete? Jeg synes dette diktet er så fascinerende, og hele den skildringen av det kjønnsflytende som er der, og så bare for å gå tilbake til det vi snakket om tidligere, som du også ser andre steder i det Shakespeare har skrevet. Altså, du kan jo, jeg synes det er interessant å sette dette diktet opp mot skuespillet As You Like It, hvor du har hovedpersonen Rosalind, som er kledd som mann. Så møter hun mannen, hun er forelsket i som kvinne, og så sier hun til ham at nå må du gjøre kul til meg, som om jeg er en kvinne, men hun forblir på en måte i mannsdrakt. Så han tror at hun er mann, men gjør kul til henne som kvinne, og det er masse sånne lag oppå hverandre av kjønnsforvirring, da. Og hvor du kan si at denne stakkars mannen som møter henne og som gjør kul til henne og sånn, og blir veldig knyttet til henne, veldig opptatt av hva hun tenker om ham, er han egentlig forelsket i mann eller kvinnen, ikke sant? Er det det feminine han aner under? Er det gutten? Er det kvinnen hun ber ham gjøre kul til? Og så blir dette forvansket igjen av at alle kvinneroller på Shakespeare's tid var stilt av menn, ikke sant? Så det du ser på skikkelsen på scenen, da, det han samtidig publikum ser på scenen, er jo et amalgam av det mannlige og kvinnelige, som går gjennom ganske mange lag da, av kjønnsveksling. Og du kan si at hvilken av de versjonene du ser er du synes er mest tiltrekkende. Altså det blir jo opp til det enkelte med den enkelte tilbøyeligheter og lyster og legninger og alt mulig. Men noe jeg tenker også er verdt å få med i den ambiguiteten som er til stede her flere steder, det er jo at den bidrar jo også til å gjøre skikkelsen veldig mystisk. Altså man blir jo litt mer uforutsigbar, ikke sant? Er du egentlig det eller det? Er du egentlig et romantisk objekt for de andre eller for meg? Hvor har jeg det egentlig? Og dette er noe av det som Virginia Woolf plukker opp. Altså, i sin roman Orlando så er det en tydelig dialog med Shakespeare, og de tekstene der Shakespeare nettopp tar opp denne ambiguiteten. Og der er det en scene der hovedpersonen Orlando som mann kommer gjennom skogen og ser en skikkelse som går på skøyter på elven, og blir umiddelbart betatt av denne grasiøse, elegante, vakre skikkelsen, men han ser ikke om det er en mann eller kvinne. Så når han går nærmere, så bare går han og håper at det skal være en kvinne, da. For han tenker at hvis det er en mann, så er ikke denne skikkelsen for meg. Hvis det er en kvinne, så kan jeg gjøre kult til henne. Så det er på en måte noe gjennom at det du blir betatt av er selve essensen av personen, på en måte. Eller en utstråling, eller et eller annet vi har. Og så det med kjønnstilhørigheten, det kommer på en måte etterpå, da. Og vil være interessant i største grad fordi du styrer om dette er tilnatt eller ikke. Orlam, du hadde jo også Englands flotteste legger, som er en veldig, veldig androgyn vektlegging av en seksuell kroppsdel. Da. Men jeg har også lyst til å bemerke her, da, at det er, altså jeg synes jo sonettene er herlige i det hele tatt, og de er jo interessante som veldig sånne lealause, urolige kjærlighetsdikt. Altså det er jo verdt å merke seg, tenker jeg, at kjærligheten hos Shakespeare er jo veldig sjelden harmonisk. Altså det gjelder jo selv i de mest elskelige, sprudlende romantiske komediene, så får man følelse at her er det noe under som er litt sånn, det er en uro, en utrygghet, en skjevhet, det er en slags følelse av at det er ikke sikkert dette kommer til å gå så bra likevel. Da. Og da har vel blitt sagt at det eneste virkelig lykkelige par hos Shakespeare er jo Macbeth og Lady Macbeth.
som är ju psykopater då på något sätt. Men så du har denna kärlekens uro då som går igen på olika måter i dessa dikterna. Och det du ser är den typen uro, alltså för det är två väldigt olika typer romantisk uro ovanför den unge mannen och den unge kvinnan då. För det du ser i känslan för den unge mannen, det är att han är så fullkommen. Han är så vacker, han är så oförlignlig, han är och det att dikten blir väldigt var sin egen tillkortkommenhet då. Och nej, jag är för gammal, jag är för stygg då. Jag vet inte om jag skriver god nok dikt. Det är andra som skriver bättre dikter än mig. Så det med att han älskar denna unge mannen på grund av väldigt vanlig syn, på grund av många fantastiska egenskaper hos den unge mannen. Men när det kommer till kvinnan som han skriver till, så är det en lidenskap som för han i stor grad är oförklarlig då. Det är att han syns inte hon är fullkommen eller vacker, man klarar inte att slippa taket henne, så det är på en måte jag älskar henne på kropps av någon. Och bägge de två känslorna kan bli väldigt besatta då. Kan vara något du inte slipper väck från. Och det är ju en fin övergång till Marius säger Sonetta. Du har du drar fram Sonetta nummer 129 och nu är vi då över i den så kallade Dark Lady sekvensen där självförakten och de mörka känslorna har fått och det är akkurat som Inger Merete säger att jo då det är väldigt mycket ambivalens och vanskliga känslor i de 127 första som bor de flesta av dem uppenbart hänvänder sig till denna manliga unge vännen. Ikke alle nødvendigvis, men likevel. Men med en gang vi er over i denne, disse sonettene som åpenbart henvender seg til kvinner, sånn så er den idealiseringen forsvinner ut, eller den blir omarbeidet, og som du sier, han elsker henne på tross av, og ikke på grunn av, og så videre. Och med det så kommer också en enda mycket starkare betoning av skam och självförakt och nettop det att han inte förstår sig själv och varför han reagerar som han gör. Och jag har valt sonett 129 som börjar då med öppningslinjen på engelsk The expense of spirit in a waste of shame som är en otroligt komplex linje för att the waste of shame det är både då slöseri men det är också då en midje ett liv, ikke sant? Och här är ordspillene så många att de är omöjliga att få med i en norsk översättelse, men det är också något av det som kännetecknar detta dikt att det är så många ordspill och dubbelt betydningar och så vidare. Och det är inte för att det är ett väldigt elegant och avmålt och distanserat dikt i det hela tatt. Tvärt emot så är det kanske det diktet jag vet om och i vart fall den sonetten jag vet om som tättpackar hela diktet med så många betydningar där den ena är värre än den andra en jag har sett något annanstans så netten är en väldigt sån avklarad klassisk form ikke sant inte klassisk på den måten att det går tillbaka till romarna men med Petrarca hvor du har möjligheten då att reflektera över en problemställning eller skönhet eller begär och så vidare men här så är det alltså ett ras bokstavligt talat av självförakt. Jag ska läsa nu. Ett tap av livskraft i ett ras av skam är lystens akt och för sin akt är lyst brutal, ustyrlig, grusom, rå och ram i stand till mened, drap och blodig dyst knappt fört med fryd för den må väcka hat blint jaget för att bli i nästa stund blint avskydd liksom svälget lockemat som gör ham gal som tog den i sin mun i jakt och i erobring lika gal av det att ha hatt och ville få en fryd i nuet siden bitter kval först glädeshopp en dröm strax efterpå det vet en vär som men söker likväl den himmel som är helvetporten själv och nu det som alltså nu prövade jag det så sakte jag kunde. Men det är så många korta enstavelsesord här som alla sammen är betydningsbärande så att hvis du läser den för dig själv och särskilt hvis du läser den på engelska så är det akkurat du blir revet genom denna sonetten för det är så det går ett ras genom den bokstavligt talat. Och något av det som är fascinerande här också är att den avslutningen om att som handlar om att alla vet att det är detta här begäret gör med dig.
Men vi gjør det likevel. Vi søker likevel den himmel som er helvetporten selv. Det handler på en måte om at det, der, det å vite noe, kunnskap, det ikke egentlig verdt noe, for vi klarer ikke å omsette den kunnskapen til noe vi klarer å leve etter. Vi blir bare trukket ut i den der rusen og av begjær, og som bare sender oss ut. Ja. Samtidig så er det jo interessant, vi snakker jo mye om hvem er sonettene skrevet til, og hvem vender de seg til sånn utover. Men dette her er jo en av de sonettene som veldig eksplisitt vender seg innover. Vender seg innover, absolutt. Og den tematiserer jo liksom den skamme som dikteren kjenner på i møte med sitt eget kroppslige begjær. Ja. Altså på den måten så tenker jeg på det som en helt tidløs tekst om måten vi internaliserer seksuell skam på, og på den måten blir på en måte tvungen til å regulere vår egen oppførsel. Samtidig som da Shakespeare jo illustrerer, er at det er jo nytteløst, for det ene som sitter igjen med, vi skammer oss, men vi greier ikke å... Begjæret er det likevel. Vi greier ikke å rette oss til det. Ja. Så det er sånn en tap-tap-situasjon i møte med da begjæret. Og det er jo litt av samme han spinner videre på. Noe av de samme trådene av skam, kjærlighet, begjær, er jo også veldig tydelig i den sonetten som du har valgt å trekke fram. Du kan gjerne kommentere denne her først. Kan jeg si litt om den? Jeg veldig glad du valgte den sonetten. Jeg synes den veldig flott, og som du sier, veldig, veldig tidløs. Da. Det en sånn ting hvor det kommer sånn gispende ut fra 1500-tallet opp til der vi er nå, da, tenker jeg jo. Og jeg vet ikke det, dette spekulasjon fra min side, men jeg har jo ofte følelsen med Shakespeare at det noe litt sånn Mozart-aktig over ham, fordi du får følelsen at mye av det Shakespeare skriver er jo ganske rufsete, ikke sant? Det maksimalistisk, og det fullt av greier på en måte. Det ikke alltid det rene, elegante, fine, nøste planlagte, det liksom det veldig ut mot deg. Og du får jo følelsen av en del ting at jeg skrev det veldig kort. Og denne sonetten er jo et av de der man absolutt får den følelsen, at det en mann i et emosjonelt driftsmessig kaos, som på en måte velter alt dette ut på papiret. Da. Og den er jo også veldig, veldig tett, fordi Shakespeare er jo veldig flink til å skape de ordene han trenger, man føler han har behov for. Altså, det er jo verb som blir substantiv og adjektiv som blir verb. Så han får jo satt ut veldig, veldig mye inn på veldig liten plass, som gjør det ikke sånn mareritt for gjendikterne hans da, i gang. Og dette er jo også et eksempel på det, for du får altså det er jo sånn du på en måte er helt sånn sint da, ikke sant, av ordspill og følelser og beskrivelse av det. Og det jeg liker så godt ved det, er at det er på en måte en sånn, altså alle som blir ordentlig forelsket da, mister jo kontrollen over seg selv. Og det er jo, dette er det vi snakket om tidligere også, og det er jo iboende tydelig ved det. Ikke sant, altså det er jo skamfullt i det, og merker at her er det et eller annet som skyver meg i en retning der jeg blir en person av meg selv som er fysisk noe da, ikke sant, som er trygglende, som er nervøs, som er full av ønsker etter noen som kanskje ikke engang har vært oppe. Og i dette tilfellet så er det en sånn beskrivelse av at denne uroen er jo på hvert eneste stadium av forelskelsen, ikke sant? Fordi det er vondt å lengte etter den, og det er vondt å få det tilfredsstilt, og når du ser tilbake på det, så er det full av skam da også, ikke sant? Hvor det blir jo denne nesten sånn absurde gåten i det, at alt jeg er og har går inn på å få noe som egentlig ikke gir meg en glede, det bare gjør meg selvbevisst og skamfull. Og her, sånn, bare for å skyte inn det, så er det jo noe av det som litt interessant her, er jo at det jo en slags sånn erkjennelse av at, ja, sånn er jeg. Det er ikke det at dette her må jeg prøve å fjerne meg fra. Dette må jeg overskride på en eller annen måte. Dette er meg. Kan jeg skyte inn noe, og ja, veldig vulgært, at jeg leste jo, hvordan kan jeg forklare dette her? Det jeg først og fremst har før meg når jeg leser denne teksten, er på en måte en masturberende Shakespeare, som får utløsning, og så med en gang begynner å skamme seg etterpå. For det er en så liksom, intenst kroppsliggjort skam. Men, jeg er med på det. Ja, og alle er jo, ikke sant, det er jo ikke, altså en ting jeg tror, igjen kommer litt tilbake til, det er jo ikke alltid man syns den man, altså jeg tror alle har opplevd enten å bli betatt av, eller kanskje begjære noe som man egentlig skammer seg over å begjære, ikke sant, som man egentlig tenker at,
at dette her nøkker det noe med, men det liksom, den tiden, den personen, det, hva dette? Så det på en måte det å oppdage også dette liksom uforklarelige seg selv også, at man også må finne seg ned på en eller annen måte, så man utenfor bestand gjør. Mm. Og da jo, hvis nummer 129 på en måte den internaliseringen av det, så jo nummer 138, som du har trekt fram, der han eksplisitt tematiserer at objektet for hans kjærlighet er litt vilsomt. Ja, jeg vet. Så kanskje vi skal ta den på norsk for å holde... Kan ta den på norsk, så kan du heller kommentere engelsken etterpå. Okay. Ja, det kan jeg. Yes, ok. 138. Når min venninne sverger hun er tro... Er det en løgn jeg tror på utad til? Så hun skal anse meg som ung og god, og kunnskapsløs om verdens falske spill. Hun tror meg ung, det tror jeg innbilsk på. Om enn hun vet min glanstid er forbi. Jeg sluker hennes falske løgner rå. Ja, alt hva sant er, undertrykker vi. Men hvorfor tier hun om løgn og svik, og jeg om alder, om at tiden går? Av illusion blir kjærligheten rik. En eldet elsker unngår snakk om år. Av den grunn lyver jeg, og hun bedrar, og løgnen pynter på de feil vi har. Ja, altså dette en veldig fin gjenvikning, men som mye med Shakespeare så det jo på en måte en del ting som ikke helt følger med over i den norske gjenvikningen, bare fordi jeg tenker at det umulig, altså det morsomt, og det forkretninger som gjør at det ikke helt går. Jeg så glad i denne sonetten, og egentlig bare jeg synes at de to første linjene, som på engelsk går «When my love swears that she is made of truth, I do believe her, though I know she lies». Altså jeg tenker at bare det gjør at nesten alle vil skjønne hva det som står. Og jeg synes det en observant, klok og antagelig livserfaren sonette, da, som beskriver løgnene man forteller til hverandre i et kjærlighetsforhold, og på en måte erkjenner at de løgnene antagelig nødvendige. Slik jeg leser den, for at dette skal kunne fungere. Kan jeg bare skyte inn at det en av forskjellene på den norske og den engelske her, at i den norske så er det en løgn jeg tror på utad til, men på engelsk det I do believe her, though I know she lies. Altså hvor det begge deler samtidig. Det ikke bare noe man viser utad, det jeg skjønner at hun lyver, men jeg tror på det likevel. Ja, altså det lyder sånn som kan virke som et paradoks, men egentlig ikke det, ikke sant? Ikke sant. Og den engelske slutter også, der det jo en liten sånn erotisk innvendo som kommer inn også. Den siste linje i den engelske versjonen jo «Therefore I lie with her, and she with me, and in our fault by lies we flat to be». Altså det som jo historien her at han jo sammen med en kvinne, han eldre enn henne, han litt sånn selvbevisst for det, redd for at det skal gjøre at hun ikke synes han så attraktiv, og hun sier nei, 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 ikke sant, du ikke gammel, slett ikke, og så skjønner jo han at det tenker hun selvfølgelig at han men på en måte det jo den omsorgen som ligger i det at hun sier selvfølgelig. Og noe som går på at hvis, kanskje den lille samvittigheten som ligger under at hvis man hadde forfulgt denne tråden, da, ikke sant, så ville ikke folk noe godt hvis man hadde jo hva man ville, hvis man skulle forlangt oss å vise alt. Og dette jo også sånn du ser litt, jeg glad som dere skjønner å trekke et strål til resten av virket hans, det ikke hans, at for eksempel i Otello, da, det store sjalusiet, stykket, så jo det, noe av det som utløses at Otello blir besatt av å vite om kona bestemmer hva hun tenker bestandig, hvor hun til enhver tid, fordi det blitt plantet i hodet hans av Iago, da, at det kan hende hun med noen andre, at hun tenker noe annet enn det hun sier til deg. Og i det øyeblikket du blir besatt av det, da, at du skal kjenne din elskede til bunns, du skal vite hva han eller hun tenker til enhver tid, akkurat hva han eller hun tenker om deg, så går det jo til helvete, ikke sant? Fordi det rett og slett umulig, det utilgjengelig, det er ikke noe godt på noen vis. Det noe som å respektere det, eller i hvert fall finne en måte å forsyne seg ned og slå seg til. Det en veldig pragmatisk tilnærming til kjærligheten, som jo da og nå vi helt på tampen av vår tilmålte tid, så det jo bare da, men det kan jo kanskje en fin måte å avslutte med den her, den uromantiske, eller... den pragmatiske romantikeren Shakespeare, som langt fra den, både den evig idealiserte kjærligheten, men som knytter det direkte opp
mot det livet og de løgnene vi nødt til å fortelle hverandre. Fordi at det nettopp, handler jo om nødvendigheten av fiksjonen, ikke sant? At det fiksjonen som kan gjøre oss lykkelige, sannheten vil bare ødelegge oss når som helst hvis vi prøvde å ta den inn over oss. Men gjennom da denne kunstferdige måten å forholde oss til hverandre på, der vi både tror og ikke tror, men i kjærlighetens navn kanskje, så blir livet levelig likevel, selv når det kanskje ikke burde være det. Ja, og jeg tror med de romantiske ordene, Marius, så sier vi tusen takk til Inger Merete for at du var med oss fra Bergen, og at du tok deg tid. Utrolig kjekt å snakke med deg, og vi sier rett og slett takk for oss for denne gang.